klatringssenter. Fordi at jeg har de på skolen. Jeg tror 10 uker. 10 uker har du gått på klatresenter? Ja. Hva du synes om å gå på klatring her? Jeg tror det er fint, og jeg tror det er veldig, veldig gøy. Og den har mye ting å leke. Du har klatrevegg? Ja, vi har zipline. Vi har som hengetinger. Mm-hmm. Og jeg er veldig, veldig god på det. Jeg bare gjør... Og så er det litt crazy. Jeg så du slo litt hjul og sånn inne også. Ja. Hoppet på madrassen på tjukkassen. OK å være på klassesenter. Vi konkluderer med tommeren opp da. Elise går jo i første klasse på den norske skolen, Johannes. Og de har fri hver onsdag, hele dagen. Så da det begynte å bli litt kaldere sånn i oktober, og vi hadde et par regnværsdager, så i stedet for å sitte hjemme, så bestemte vi oss for å prøve med indoor climbing, eller dra på et klatresenter, hun og jeg. Og det passer veldig bra, for da får både hun og jeg klatret litt.